Humanisme finnes i mange forskjellige former. Det finnes humanister som har en tro på Gud, og det finnes humanister som ikke tror på Gud. Det å tro på Gud og det å være humanist behøver ikke å være motsetninger. Det er altså slik at selv om du er humanist, så må det ikke bety at du ikke tror på en større kraft. I Norge finnes det noen ulike humanistiske organisasjoner, og den største humanistiske organisasjonen i Norge, Human-Etisk Forbund, mener at det ikke finnes en Gud. Men uansett om man som humanist tror på en større kraft eller ikke, så er det én ting som skiller humanister fra de fleste andre religioner og livssyn. I humanismen er det mennesket som er i sentrum. Det er mennesket som er viktigst. Og i humanismen setter man omsorgen for mennesket og menneskeheten først. Humanister flytter altså fokuset bort fra at Gud er det viktigste i livet, til at menneskene er det viktigste. Humanister som ikke tror på Gud, tror at vi som mennesker kan lære oss å være ansvarlige, frie borgere uten å tro på en høyere kraft. Humanister tror at man kan utvikle og vise godhet, kjærlighet og klokskap uten at Gud forteller oss hva som er rett. Kritisk tenking er en viktig verdi for de som er humanister. Kritisk tenking betyr at vi selv må vurdere og tenke over konsekvensene av våre egne handlinger, og at vi må vurdere og fundere på den kunnskapen som finnes i verden. De tror at vi gjennom det samfunnet som vi er en del av, kan lære oss å ta ansvar og forstå hva som er våre plikter som mennesker. Vi kan gjennom å være sammen med andre mennesker, og gjennom å tenke kritisk, lære oss hva som er rett og galt. Det er når vi er sammen med andre mennesker, og gjennom kritisk tenking, at vi utvikler forståelse, toleranse, medlidenhet og barmhjertighet. Det betyr at i stedet for at det er Gud som bestemmer hva som er rett og galt, eller hva vi burde gjøre og ikke gjøre, så tror humanister at vi gjennom å være en del av samfunnet, kan lære oss å bli kloke og dømme mellom rett og galt. Vi kan altså selv, gjennom erfaringer og kritisk tenking, vite hva som er rett og galt. Vi må altså tenke selv. For mange humanister er også menneskerettighetene viktige. Disse rettighetene sier at du som menneske, uansett hvilket kjønn, hvilken klasse eller hvilken hudfarge du har, har de samme rettighetene som alle andre mennesker. Disse rettighetene sier at vi som mennesker er like og har rett på frihet og et verdig liv. Dette er en viktig beskjed fra lektor Amundsen. Hvis du likte denne videoen, så se en til da. Husk også å subscribe til kanalen sånn at du får beskjed om når neste video kommer ut. Fortsett å studere, fortsett å dyrke kunnskap.